Yes, TG. Da vi på plass igjen. Vi har, som jeg sa tidligere i kveld, et spekket program utover kvelden med masse kreative konkurranser. Men før vi begynner på konkurransene, så har vi et veldig spennende foredrag som gjenstår. Vi har gleden av å kunne presentere Øyvind Berge. Velkommen, Øyvind. Øyvind er en veteran både på TG og i spillbransjen. Så Øyvind, hva er det vi skal få se i kveld? I dag skal vi få se litt digital skulpturering, og jeg skal vise hvordan du starter på et veldig enkelt hode. Et hode? Ja. I 3D? Yes. Kjempekult. Ja. Da gleder vi oss, Øyvind. Da kjører vi. Jeg heter som sagt Øyvind Berget, og jeg skal vise litt digital skulpturering her i dag. Jeg skal snakke om et spesielt program som heter ZBrush, og jeg skal snakke om hvorfor dette programmet her er så fantastisk. ZBrush er et program som er brukt ekstremt mye i industrien for tiden. Den er brukt veldig mye i spillbransjen, og filmbransjen ikke minst. Jeg har tatt med litt forskjellige bilder her. Det ene er fra Avatar, som du så her i stad, og det andre er da fra Uncharted 2. Grunnen til at ZBrush er så synssykt flott program å bruke, er at du kan skulpturere. Det gir en kreativ frihet til artister. Du slipper å lære deg masse tekniske ting, slik som topologi, UV-mapping, 3D-modellering, flytte vertices, polymodellering. Alle disse tingene her kan vi putte bare vekk, og vi kan bare begynne rett på skapelsen av en karakter med en gang. Til dette programmet her har jeg tatt med en Wacom-tablet. Det er en Intuos 4. Jeg anbefaler veldig at dere investerer i en slik hvis dere har lyst til å drive med digital skulpturering. ZBrush er også et veldig vanskelig program å lære seg i starten. Men jeg skal bare gå enkelt og greit gå gjennom hvordan du bare begynner å skulpturere på ditt eget lille hode. Så dere kan sette i gang selv og prøve det frem og se om dere synes det er moro. Her har jeg vært og lagd en karakter som jeg begynte på onsdag. Jeg brukte hele 12 timer på den. Og jeg har tatt den med her i dag bare for å vise hva slags muligheter man har med ZBrush. Man kan ganske enkelt lage fine ting. Også tuning ting. Bare ved å sitte og skulpturere og skulpturere. Min erfaring strekker seg slik at jeg begynte med ZBrush når jeg begynte på idéfagskolen i 2005. Det var et veldig ukjent program på den tiden. Og jeg kunne ikke få dra og sitte og polymodellere ting, og sitte og dra i vertices og prøve å finne formen. Og det er derfor jeg elsker å drive med ZBrush. Det er fordi at jeg kan rett og slett bare ta opp et program. Jeg kan bare sette i gang med å være kreativ. Og jeg trenger å lære meg bare et par steg for å komme til det punktet hvor jeg da er kreativ. Det jeg skal vise i dag er dette dere ser nå. Og dere tenker sikkert, ok, det ser litt komplisert ut ved første øyekast. Og det er et ganske komplisert program, jeg skal ikke nekte for det. Men man kan ganske enkelt lære seg å skulpturere digitalt. Du må fremdeles lære deg prinsipper, sånn som anatomi og fargebruk og slike ting. Det er selvfølgelig ting man må tenke på og begynne med. Man kan ikke bare lage et fjes kjempekjapt, og så uten å ha de kunnskapene da. Men det er et program som passer ypperlig for eksempel 2D-artister. For de kan lett gå over til dette her og begynne å skulpturere digitalt. Og 2D-artister har som oftest allerede veldig mye kunnskap innenfor anatomi og lyssetting og alle disse tingene. Så det jeg skal vise i dag er bare enkelt. Hvordan er det du kan starte å bare skulpturere en byste for eksempel, eller et hode? Så det første dere ser når dere kommer inn i ZBrush er da dette her. Vi har da canvasen her. Og så har vi en hel haug brushes som er plassert rundt omkring. Og så har vi da tool her oppe i høyre hjørne. Det er den vi skal konsentrere oss om nå. Jeg kan da ta oss og gå inn på tool. Her, og så kan jeg velge en ball. Da får dere, i starten av ZBrush, så har dere et helt clear canvas, slik som dette.
Jeg kan da ta tak i, når jeg valgte denne ballen her på Tools, så kan jeg ta tak og dra den ut i canvasen min. Det betyr ikke at jeg har valgt denne her. Det betyr ikke at jeg kan... Den er ikke noe, det er ikke mulig å editere den her nå. Så jeg må trykke på en knapp for å kunne editere den. Og hurtigtasten for det er T. Det står det er for edit. Og da ser jeg at det popper opp en rød prikk her. Og du får også en rute som framer inn denne ballen. Og da er denne... Da har jeg valgt denne ballen. Da kan jeg begynne å rotere på canvasen. Og rotere rundt ballen. Så jeg skrur på wireframe her, så vi ser litt bedre at jeg nå roterer rundt. ZBrush fungerer ganske annerledes enn andre 3D-pakker. Det fungerer litt slik at du har nødt til å tenke litt andre retninger. Fordi at hvis du har kjent med 3D Studio Max eller Maya, så har du visse hurtigtaster for å snu på kamera eller penne eller gjøre slike ting. I ZBrush fungerer det helt annerledes, men du blir vant til det etter hvert. Det første er at når du er ute i canvasen her, og du trykker ned musknappen eller vacuum-tableten, så kan du trykke og holde inne, da roterer du på modellen din. Så kan du holde inne alt og trykke ned venstre musknapp, så flytter du på modellen din. Og så, hvis du trykker inn alt, trykker ned venstre knapp, musknapp, og da slipper alt igjen, så kan du zoome inn og ut. Det er ganske tricky og litt vanskelig å bli vant til i starten, men det går bra. Du lærer det etter hvert, og det sitter instinktivt da, om du vil, til slutt. Og for meg så har det blitt veldig instinktivt nå. Nå har jeg fått ut ballen min, og jeg har lyst til å begynne å skulpturere på den. Trykker jeg på den, og det skjer ingenting. Det står at jeg må lage den om til en polymesh før jeg kan begynne å skulpturere på den. Så da gjør vi slik som den sier. Vi går opp i høyre hjørne her. Her står en knapp som heter Make Polymesh. Trykker jeg på den. Og da kan jeg begynne å skulpturere på ballen min. Du starter med ZBrush, så har du en brush valgt allerede, som heter Standard. Det er en ganske enkel brush. Og nå har jeg da mulighet til å begynne å skulpturere. Unnskyld, det hadde jeg tydeligvis ikke. Beklager. Her har skjedd en liten feil. Skal vi se. Jeg beklager, jeg må restarte programmet. ZBrush er veldig raskt å kjøre, så heldigvis tar det ikke så lang tid. Jeg gjør de samme stegene igjen. Jeg drar ut en ball i canvasen min, og jeg trykker på T for å editere. Og jeg trykker Make Polymesh 3D. Da står det her at den her heter i stedet PM3D. Så da er nå mulighet å skulpturere på denne ballen. Og den brushen jeg starter med nå, så ser dere at når jeg drar på ballen her, så skulpturerer jeg utover. Jeg kan holde inn alt for å skulpturere innover, gjøre det motsatte. Og så enkelt er det å starte med en skulptur. Og det finnes selvfølgelig mange, mange flere brushes som man kan velge mellom. Hvis du trykker shift, holder inne shift, så skifter hele brushen din til blå. Og det betyr at du har på en brush, og den jevner ut overflaten, den smuter den ut. Så nå jevner jeg bare ut overflaten her. Så er det de vanlige hurtigtastene for undo og redo. Ctrl-Z for undo. Ctrl-Shift-Z for redo. Så det er et veldig raskt program å jobbe i. Når du skulpturerer et fjes, så har du gjerne lyst til å ha symmetry på. Fordi at du har lyst til å, for eksempel hvis du skal lage øyne og sånt, så har du lyst til å jobbe på begge sider samtidig. Så da kan du skru på symmetry. Hurtigtasten for det er X. Og da popper det opp en annen prikk på venstre side av ballen her. Så ser jeg at da jobber jeg på begge sider samtidig. Og da kan jeg begynne å skulpturere. Og dere ser det blir helt likt på begge sider. Når det er sagt, så har du en høyre musknapp her. Og den kan du justere. Det blir da musklikken med pennen her. Den kan du justere størrelsen på brushen din. Du kan ha en veldig liten brush.
Og du kan også justere hvor mye den skal gi inn, hvor hard den skal være. Så stilte jeg den opp, så skulpturerer jeg veldig innover. Jeg kan stille kjempesvært. Det går litt tregere, men jeg skulpturerer veldig stort. Så jeg kommer til å skifte veldig mye. Nå når jeg begynner å skulpturere, så kommer jeg til å skifte veldig mye mellom mye størrelser hele tiden. Og jeg kommer også til å skifte mellom mye brushes. Men vi skal starte helt enkelt med å gå gjennom de brushene jeg bruker. Den første er standard, som dere nå så. Den dytter bare ut geometrien. Ganske enkelt. Den andre er da move. Den flytter du geometrien med, så du kan dra i ting. Så er det en som heter clay. Den legger bare på et lag. Den er ikke sånn som, som standard, som bare dytter seg selv utover og fyller på en måte det rommet. Den legger på en måte på et lite lag da. Den bruker jeg ekstremt mye. Jeg graver bare inn i meshen min for å lage en modell. Så har vi til slutt en som heter Dumb Standard, som da er egentlig bare en veldig tynn strek. Og det er så å si alle brushes jeg bruker. Det er ikke mer enn det. Du må ikke tenke, det er, vi har et helt brush library her. Jeg kan ikke i nærheten så mange av de her som jeg skulle ønske jeg kunne, men jeg bruker ekstremt få brushes, og det er ikke så mange du trenger å kunne. Så når du ser på programmet, så er det ikke vits å sitte og se, oi shit, jeg må lære meg alt det her. Det er ikke nødvendig. Uansett, når jeg nå begynner på hodet mitt, så er det et par ting jeg må tenke på. Det er en, hvor mye geometri har jeg? Når jeg dytter ut meshen min nå, så ser dere det at det blir veldig stretchy her. Hvis dere ser det, så er det fordi at polygonsene som ligger her, blir stretched utover når jeg skulpturerer. Hovedgreia med ZBrush er at du kan kjøre mange, mange millioner polygons og skulpturere på det. For å få høye detaljer. Så jeg kan gå under Subtools her, gå på Geometry, så kan jeg trykke til Void. Det som skjer da, det er at ballen vår blir mer dens, den får mer geometri. Når jeg nå skulpturerer, så ser du at det blir mye penere mesh jeg legger til. Som gjør at det blir bedre mulighet til å skulpturere høye detaljer, og samtidig at det ikke blir seende ut som masse polygons som bare ligger der. Og den kan jeg også gå tilbake i tid på. Jeg har en tidslinje her. Så jeg kan gå tilbake. Nå er jeg på den lave, men når jeg går opp igjen til den høyeste subdivisionen, så ser det da veldig mye finere ut langs kantene. Det er ikke så fullt så stretchet. Og når det er sagt, så er det egentlig bare å begynne å skulpturere når du kan disse tingene. Så det er ganske enkelt. Få den ut i canvas, trykke på T for å irritere den, så er det skru på symmetry, så er det kun de fire brushene. Og det er da du først kan begynne å skulpturere. Og det er ikke mer steg til det punktet enn at du kan være kreativ med dette programmet. Og så vil jeg selvfølgelig anbefale å ha en Wacom-tablet, for å skulpturere med en mus er ikke veldig lett. Det var slik jeg startet en gang i tiden. Men jeg skal starte nå og vise litt. Nå bruker jeg bare MoveBrush for å da MoveBrush for å definere da et litt mer menneskehode. Så jeg bare flytter ting dit jeg vil, og jeg bare leker med dette her til jeg har en sånn cirka form. Det som er så flott med ZBrush er det at du trenger ikke tenke på at du trenger ikke ha en konkret plan, du trenger ikke ha concept art eller noe sånt. Det er selvfølgelig en kjempefin ting at du har de tingene. Men du trenger ikke ha en konkret plan. Du kan på en måte sketche med ZBrush. Og prøve å få ut ideene dine. Bare ved å sketche. Så nå har jeg formet hodet sånn cirka der jeg vil ha det. Så nå switcher jeg til claybrushen min. Det er den som bare graver ned. Og da kan jeg begynne å grave inn et sted jeg for eksempel har lyst til å ha øynene.
Og jeg bare graver, og jeg ignorerer helt at det stretching her. Jeg vil bare lete etter formen min og finne ut hva det jeg skal lage. Kan jeg dytte ut nesa her? Det gjør ikke så mye at den feil sted. Jeg kan fikse på det senere ved å flytte litt move brush. Nå bruker jeg bare move for å fortsette litt på den formen. Under her så bruker jeg bare smooth brushen min. Og bare jevner ned disse kantene her. Sånn at jeg får definasjonen av haka eller kinnbeina. Unnskyld kinnbeina, jeg mener haka. Så bruker jeg clay brush igjen. Jeg bare graver inn. Til jeg får det jeg skal ha. Det bare en blanding av clay brush og veldig mye smoothing brush. Jeg holder inn i shift. Nå jevner jeg bare ut over flatene, sånn at jeg får den formen jeg ønsker. Nå begynner jeg å tenke, ok, jeg har veldig lite geometri her. Ting stikker litt ut, og det ser egentlig litt dårlig ut. Så jeg trykker på divide-knappen min, slik vi gjorde i stad, på geometri. For å da få mer mesh å jobbe med. Så fortsetter jeg bare å grave. Skal vi definere nesa her. Graver jeg ut... Og jeg ignorerer fremdeles bare den stretchinga. Akkurat nå så handler det bare enda ut om å finne den formen jeg da ønsker. Det er det jeg mener med at du kan sketche ZBrush. Du kan bare ignorere alt av regler når det kommer til polycount og topologi. Hvis du ser på meshen min nå, så er det bare en hel høy firkanter. Så nå fortsetter jeg bare å skulpturere litt. Og dere ser sikkert hva det skal forestille. Det skal begynne å bli en hodeskalle. Og som en artist så synes jeg det veldig fint å ha referansebilder. Hjemme så har jeg en figur. Det en dokke, den cirka så høy. Anatomifigur, den halvparten skjelett og halvparten muskler. Så jeg kan ta av hodet og se hvordan det hodet fungerer og hvordan det skjelettet fungerer. Så jeg har tatt med meg her i dag, så har jeg lagd et referansebilde. Jeg hadde dessverre ikke sjansen til å ha to skjermer, så jeg kan ikke se på det samtidig som skulpturerer. Men jeg vil legge styrke på at det mye tid man bruker på å kikke på referansebilder. Og jeg anbefaler at alle, hvis dere vil jobbe med ZBrush, eller Photoshop, eller Max, eller hvilket som helst program, så anbefaler jeg at dere har to skjermer. Det ene hvor dere kan se dette referansebildet på, og det andre hvor dere sitter og skulpturerer på. Så kan man kikke over på høyre side, så har dere for eksempel bilder av skaller. Og det er ekstremt viktig som digital artist. Så jeg kan se litt på sideformen her, hvordan er det her ser ut. Så kan jeg sammenligne det med dette her. Så ser jeg at det et par ting som jeg har gått litt feil på. Og som jeg da må rette opp. Da bruker jeg bare movebrushen min til å definere enda de tingene jeg føler det feil. Og sånn er det stengt at egentlig bare fortsette, helt til du har det resultatet du ønsker. Det veldig mye øvelse, og det veldig mye tidsbruk. Og jeg en sånn artist som har brukt veldig lang tid på å bli flink til en ting. Fordi jeg ikke så... Hei. Er det noe uskapte bilder ut fra deg? Har det vært mulig å bytte det, eller? Åja, her ser jeg dårlig her, ja. Skal vi se. Beklager, vi må bare bytte bildet her. Jeg ser det dårlig på streamen.
Uansett, jeg fortsetter bare å definere den her til jeg har den form jeg vil, og når jeg føler at okay, jeg begynner å komme til det punktet hvor jeg igjen må gå opp et subdivision til, så går jeg opp enda en gang. Og da kan jeg fortsette å jevne ut den meshen, for nå har jeg fått enda mer mesh som jeg kan bruke. Og jeg kan bruke det til å kline opp den stygge meshen jeg har her. Det går enda i samme brushene. Det er stort sett bare to brushes jeg har brukt nå. Jeg har brukt smoothing brush, unnskyld, tre. Smoothing brush, clay og move. Og det er alt jeg har forholdt meg til, bare for å gjøre det lille her. Og nå skal jeg bruke en fjerde brush som heter Dam Standard. Den viste jeg i sted. Bare for å grave inn starten på leppene her. Og jeg definerer rundt munnvikene. Og litt grann Dam Standard igjen for å få litt grann den nedkutten i leppene her. Der røks. Har du lyst til å... Jeg beklager, skal vi se. Jeg beklager, vi har noen kjerneproblemer her. Sånn. Da er vi tilbake. Vi kjører med den. Ja, vi kjører med den. Sånn her begynner å ta litt form allerede. Etter bare, det er vel 20 minutter med sculpting nå. Og det var det jeg snakket om i sted, at dette er mye øvelse. Man bruker mye tid på å lære seg anatomi og slike ting. Det er veldig viktig å ha referansebilder klare når man skulpturerer. Og det er enda bare clay og smoothing. Så enkelt er det. Hvis du har lyst til å jobbe bare med en del av fjeset, for eksempel bare forsiden, så har du også muligheten i ZBrush til å gjemme ting veldig enkelt. Jeg kan trykke Ctrl-Shift på siden her, og bare dra en strek slik som dette. Så gjemmer jeg halvparten av fjeset. Og så kan jeg trykke Ctrl og markere halvparten av fjeset. Så masker jeg halvparten av fjeset. Det vil si at jeg kun kan painte på den delen som er hvit nå. Jeg kan gå over og lage en liten hette her. Det er slike sånne småting som gjør ZBrush veldig effektiv å jobbe med. At du kan bare sketsje en modell på ekstremt kort tid. Og du trenger ikke legge alt for mye arbeid i det, og du trenger ikke være redd for å gjøre noe teknisk feil. Slik som da 3D Studio Max og Maya, at du må sitte og dra vertices, og du må sitte og flytte de rundt, og du må connecte de, og du må bruke bridge og connect, og alt må henge sammen. Nå har jeg gått opp enda en subdivide, og det er nå virkelig man kan virkelig få utnytte av den geometrien, og det faktisk ZBrush er veldig kraftig på. Den er veldig kraftig på å kunne legge til detaljer. Og det ser dere nå at hvis jeg bruker en dammstandard nå, så kan jeg skulpturere inn en ekstremt tynn strek. Og det går helt fint, så det er veldig lett å legge til slike detaljer. Noe ZBrush også er kjent for, er bruk av alfas. En måte å detaljere på. Man kan bruke en, på alle brushes så har man en alfakanal.
Så man kan ta inn bilder fra Photoshop. Kan lage selv. For eksempel prikker her. Kan jeg velge den. Så kan jeg skifte måten jeg bruker brushen min på. Her står det dots, det vil si at jeg painter vanlige streker med den. Men jeg kan skifte over til drag. Som da sier at jeg kan dra ut den alfaen her på denne. Nå er det veldig høy setting her, så jeg skal skru den litt ned. Så jeg kan veldig lett legge til små detaljer på en modell. Det er ikke noe som hindrer meg i at det skal stoppe. Hvis du skulle gjort dette i Max, så er du nødt til å gå gjennom en hel prosess. Du er nødt til å lage UV-map, du er nødt til å putte den teksturen oppå, og så har du nødt til å lage en noble map av det, sannsynligvis. Så jeg kommer bare til å fortsette å skulpturere litt på den her for øyeblikket. Skal vi se. Når du havner i en sånn situasjon at du ikke klarer å jevne ut flatene, så kan du også gå tilbake i tid og jevne ut flatene der i stedet. Da går tilbake til Subdivision 3. Skal vi se, nå er jeg litt grann tid igjen, så jeg skal ta og snakke litt om det å bare øve og bare bli flink på å være en artist. Når jeg begynte i jeg tror jeg var 24 når jeg begynte med 3D. Og jeg begynte som en person som ikke var så veldig flink, men veldig sta og veldig tålmodig. Og det tok veldig lang tid, men jeg har tatt med litt bilder her. Dette var noe av det første jeg lagde i en 3D-pakke. Jeg er ikke så veldig stolt av det nå. Her er den første orken jeg lagde. Han ser veldig... Han har veldig dårlige øyne, tydeligvis. Og det har tatt 5-6 år. Men nå kan jeg skulpturere ting som dette her på 20-30 minutter. Og det er ikke så vanskelig for meg lenger. Og det er bare på grunn av at jeg har suttet og øve og øve og referert og referert. Og det føler jeg er en viktig del med det å være artist. Er at dere, hvis dere har lyst til å drive med noe kreativt nå, og dere virker brennende for det, så føler jeg at dere burde bare kjøre på det, for det kommer ikke over natta. Man må øve på det, og det er mange 2D-artister også, og konseptartister som kommer til å fortelle dere, at du bare, det er ikke noe du bare har, det er noe du øver på, det er noe du blir sterkere på. Og jeg selv føler at jeg er ikke så veldig flink nå, men jeg tenker kanskje fem år, så kommer jeg til å være der jeg alltid har ønsket å være, da. At jeg kan bare skape hva enn jeg vil. Og det ligger litt i det, at jeg har lyst til å bare være en person som skaper karakterer og dyr og sånt. Og det er det som er så fint med dette programmet her, at når jeg dukket borti det, så var det slik at jeg kunne bare sette i gang med noe. Og jeg tenkte ikke lære meg en million ting først. Og det er det som er så utrolig imponerende. Så jeg tar den her litt opp. Og jeg kommer bare til å gjøre det jeg alltid gjør, og det er å legge til detaljer, jevne det ut, og fortsette å jobbe til jeg blir fornøyd med dette programmet. ZBrush har også innebygd render engine, som du kan rende bilder i. Den har også hårengine, som jeg har et eksempel på her. Så det er nesten ingenting du ikke kan gjøre. Jeg foretrekker å ikke bruke ZBrush på mekaniske ting. Jeg foretrekker å bruke det på kun organiske ting. For det er ekstremt lett å jobbe med organiske ting. Mekaniske ting er ikke fullt like lett å bruke. Det er veldig lett å bare legge inn hår, slik som dette her. Så har du det ferdig, du har det allerede klart.
Og du trenger ikke å gå tilbake til Max eller Maya og fortsette å jobbe med det. Så igjen, jeg har bare brukt fire brushes her i dag. Lærer dere de brushene, lærer dere hvordan dere får ut en ball inn i canvasen, så kan dere også bare begynne å skulpturere. Det egentlig ikke så ille, men det mange som lar seg lede av at de ser denne her interfacen her, og så tenker de, ja, ok, det her litt for mye å ta tak i. Men det egentlig ikke så mye å ta tak i bare for å være kreativ, bare for å begynne med det. Skal jeg bare gå litt tilbake. Du kan selvfølgelig eksportere det her ut i andre programmer, sånn som 3D Studio Max. Du kan bruke det som, du kan rendre ut normal maps til low-poly karakterer. Du kan rendre ut specular maps, du kan rendre ut canvas maps, cavity maps, unnskyld. Og det en del ting du kan bruke det her til. Så det ikke ubrukelig, for det blir brukt i alt mulig rart av filmer og spill i dag. Spesielt spill. Så vi kan egentlig bare ta den der basicen igjen av hvordan man starter. Sånn at alle, etter dere ferdige med det her, så kan dere gå tilbake og gjøre dette selv. Gå inn her, trykke på tool, velge spare, dra den ut i canvasen, trykke T, og trykke make polymesh 3D. Og trykke på X for symmetry. Og dere i gang med en ny skulptur. Verre det ikke. Og det veldig gøy å leke med det. Det liksom ingenting som skal hindre dere i å prøve det her hvis dere har lyst til å drive med 3D i spillbransjen eller filmbransjen. Så tar jeg og viser dere litt muligheter som dere kan bruke. Litt ting jeg har lagd. Og det ikke lang tid jeg bruker på en skulptur heller. Det kommer an på selvfølgelig omfanget av tid. Denne her da også polypainta. Det vil si at du painter på teksturer på samme måte som du painter bare skulpturerer med. Du kan gå inn og legge på farger. Så jeg kan skifte til RGB-setting her. Det blir en artig versjon av jokeren. Du kan også ha flere tools i en og samme skulptur, så du kan ha en tool for bare hodet, en tool for klærne, en tool for skjoldet. Du kan gå inn og skru disse av og på, så du kan jobbe med mange, mange, mange deler samtidig. Også en av fordelene til ZBrush. Du kan ha kanskje 25-50 millioner polygons i bare en scene, og jobbe ganske helt greit med det, hvis du har en grei nok PC. Det trenger ikke være noe hindring det at du skal bruke polygons. Så her en annen modell jeg jobber på. Og her ser dere at ting ligger i separate biter. Jeg kan nå gå ned og jobbe mellom de en og en. Så alt dette er ikke samlet. Det er separate biter alt sammen. Og lista er ganske lang, som dere ser. Vi har for eksempel en bitte liten detalj her. Som på mange, mange millioner polygons. Bare en lille greie her. Men det ikke noe hindring, og det som så utrolig flott med å kunne skulpturere i ZBrush. Man kan bare leke seg, og rett og slett bare lage det man ønsker. Hvis du har en god idé, så kan man rett og slett bare få den ideen ut. Den ser kanskje ikke så mye ut når du bare har den ene modellen der.
Ska vi se. Det finns också andra alternativ till Seabirds som är lite mer formad mot riktningen av ett 3D vanligt 3D-packe så som 3D Studio Max eller Maya. Den heter Mudbox. Jag personligen föredrar Seabirds på grund av att jag startade med det först och att det är jag syns det är mycket raskare än Mudbox. Jag syns skulptureringen går mycket raskare och det är mycket mer effektivt. Jag har provat bägge och jag är fremdeles en Seabirds-man. Men för de som foretrekker noe som är lite mer riktningen av 3D-pakke, så kan du då gå in och pröva Mudbox. När det är sagt så hoppas jag att jag har visat lite grann spännande ting här idag. Och jag hoppas dere har lust att pröva detta program. För jag kan inte skryta nog av det. Det kan vara lite klumpigt och svårt att sätta sig in i starten som jag sa tidigare. Men jag önskar verkligen att det är många som prövar här. Om du bara är intresserad i att lära dig bara skulpturering eller bara liker att dille med ting och vara kreativ. Det kan brukas i jättemycket. Det är inte så svårt att ta sig den lilla tiden till att lära sig de få stegen för att bara få canvasen att fungera och få Seabirds till att börja skulpturera. När det är sagt så vill jag gärna ta oss och tacka för mig. Och så hoppas jag att ni har lärt lite grann idag och att det var lite roligt att se på. Tusen tack.